tänker du, du och Ishida? Kara. Nej, att allt är som det alltid har varit. Ingenting förändrar sig. Allt förändras väl förr eller senare. Det var vi har egentligen sist. Ett år sedan, huskar du det? Du mådde väl sälja? Åh ja, det var då vi fick besöka den här mäglaren. Ja, vi bara köret med honom. Vi bytte sen hoggom uppe i bergen, huskar du det? Vad fett det. Otroligt, inte fant ut av oss. Ingen som har klatret så mye trær som oss. Det er i hvert fall ingen som har brukt så mange greiner. Husker vi å oppe dette svære treet aller første sommeren? Ja. Det blir mer regn i kveld nå. Ser du det skjer over? Hva er delen når det regner? Det har begynt å blåse ganske kraftig, jeg. Dritt til det. Da går vi ned og slager noe kakao, og så setter vi oss rompeisene og koser oss. Jeg rykker sigarene til din far. Fortsatt er det sånn, så må vi ned disse båtene før vi går og legger oss. Blir ikke fulle så lett, blir det det? Nei, kanskje ikke. Slår du feil? Hva? Hver gang vi kommer ut her, så får vi det fint. Det er sikkert fordi vi ikke er lenge nok. Det er noe med denne øyen. Det hadde sikkert vært annerledes hvis vi hadde bodd der. Tror ikke jeg? Ikke si det. Du er alltid så tankefull. Ja. Spytt ut. Du sa jo ikke at du tenker sånn. Hvordan da? Så var egentlig mest for hennes skyld, så ikke hun skulle bli såret. Hvorfor det? Jeg var redd for at jeg ikke skulle gjøre det riktig. Først bare lå jeg tok på henne en stund. Og så jeg skrev at jeg ønsket at vi slapp å gjøre noe mer. Trengte jo ikke gjøre noe mer. Jo. Det var litt rart, men det virket som om vi var på en reise som vi måtte være med på etter slutten. Kanskje du har lyst da? Jo, før vi tok hos klærne hadde du dritlyst. Og hun? Jo, selvfølgelig. Var det godt da? Det var egentlig mest rart. Særlig varmen. Jeg tror ikke det kommer til å bli så varmt. Jeg tror på meg at noen kommer til å gjøre det. Selvfølgelig. Teit å si. Jeg er ikke sånn som deg. Jeg er ikke nær til det, vet du. Du var kresen. Jeg vet at mange av dem har lyst på deg. Jeg har lyst til å finne en jeg kan snakke med alt om. Hva som er deg her? Det er annerledes med damer. Jeg hadde i hvert fall aldri elsket, men jeg ikke kan snakke om alt med. Det hadde jeg aldri gjort.
Sover du? Nej, jag bara ligger lite och drar in. Har du tänkt på att det är 10 år sedan? Vad är det 10 år sedan? Det är 10 år sedan vi var för sen. Jag är väldigt glad för att du får en del att säga. Jag är väldigt glad i dig. Det har jag aldrig sagt för. Nej, men det visste du väl. Jag vet varför du är glad i mig. Ja, jag visste det jag också. Men det är bara att du ser det likaväl. Jag är kanske inte flink nog att se sånt. Men det är ingenting. Jo, det gör det. Jag har inte lyst att du ska tro att du inte är glad i dig. Men jag tror inte det. Ikke noe lenger. Fryser du? Ja, lätt. Allt är så fjärnt. Det är så långt väck liksom. Du är så rar. Och du då? Inte så rar. Jag känner vad du menar. Det är som ingenting betyder något. Utom oss. Ja. Du tänker det du och inte det. Hva då? Att allt är som det alltid har varit. Att ingenting förändrar sig. Allt förändras väl förr eller senare. Ja, kanske. Bara vi aldrig får uppleva det.